Thomas Dahle, gratulerer med 3-0-seier over Mitchell. Jo, takk. Det holdt lenge inn. Mitchell var med i kampen til cirka en time. Ja, det er som forventet det. Mitchell er, som vi vet, alltid et hardtkjempende lag og har god struktur og er vanskelig å bryte gjennom. Samtidig så er vi jo ikke akkurat kjent for å være så voldsomt effektiv. Men jeg synes vi er dyktige og har bra tempo i spillet vårt, så vi klarer å holde ballen i gang, og da etter hvert så blir det litt tungt for dem å henge med, og ja, det blir greit til slutt. Du gjør noen endringer før kampen på lagoppstillingen, jeg håper å si en i hver lagdel. Cecilie Andreasen, som var tidligere medkjørespiller på benken, er det tilfeldig? Ja, altså Cecilie fikk en lårhøne her på tirsdagen som er litt hemma, og det kunne ha spilt 90 i dag også, men vi har et kampprogram som er forholdsvis tett. Det er en ny kamp igjen på onsdag allerede, og så er det søndag, onsdag, søndag, så prøver å være litt smart. Så det er grunnen til å bytte av. Så du snakket lenge med og under oppvarmingen i dag. Snakket dere om Medkila, ettersom hun kjenner sikkert til Medkila en god del? Både og. Vi har IT som sliter med en liten lyskesak som vi var litt usikre på om hun spill. Og hvis hun i andre ikke hadde spilt, så har Cecilie startet. Så det var litt sånn... Fysioen jobbet litt i starten her, og da måtte vi holde Cecilie i gang, og så snakket vi litt om hvis du skulle spille, hvordan du skulle løse rollen. Så startet du med Svanhild Sand på benken, og Tine Fremme som høyreback. Svanhild og Skada? Ja, og Skada kunne ha spilt hun også, men det er litt samme vurderingene der også. Det er en tøff program fremover, så vi svarer oss litt på noe småtteri, så da får jeg kvila i dag, og jeg er forhåpentligvis klar til resten av kampen. Ja. Så har du en debutant fra start på topp, Tanja Myrseth. Mm. Tanja har jobbet veldig godt for oss, både på trening og spilt en god kamp, NM-kamp mot Molde. Gjort en bra andre divisjon og fortjener å få start. Rakel Engelsvik, toppskårer for Ørn, har jo 5 mål. Ja, bra det. Hun er jo ganske ny på toppserienivået. Hun har jo ikke startet alle kampene, men hun har tydeligvis tatt nivået bra. Ja da, Rakel har jo vært litt syk her etter de par første kampene. Så da var det forhindret til å starte de andre og spille 90, så hun har vært litt uheldig med det. Men jeg er på plass igjen nå, så det er godt å se. Til uka, så, som du sier, så er det cupkamp borte mot Tromsdalen. Det er nettopp Medkila Tromsdalen slo ut. Har du noen dialog med Medkila om å gi noen tips og råd om Tromsdalen? Ja. Jeg har snakket mye med Margum og Roy, så det har jeg fått. Pluss at jeg har fått litt annen info fra lag som er i gruppa til Tromsdalen. Hvordan lag er Tromsdalen, og hva slags kamp man vil vente seg? Nei, i utgangspunktet så er det jo et lag som spiller 4-3-3, som ligger litt sånn som Medkila gjør egentlig, med kompakt og ønsker å kontre. Har bra med fart på toppen og er god på dødball, så det kan jo bli en tålmodighetsprøve det også. Så vi er fullstendig klare at vi må opp og gjøre jobben ordentlig. Før kampen her så var Ørn på 8. plass etter 8 kamper med 8 poeng. 1 poeng i snitt. Nå fikk Ørn jo seier nå da, som hjelper på. Men Ørn har ikke vunnet borte i år. Og til uka så er jeg borte mot Tromsdalen, og så er jeg borte mot Avaldsnes. Så det blir en tøff uke. Ja, det blir det. Absolutt. Vi er fullstendig klare over det. Så... Men vi gleder oss til det. Og sånn innstilling går dere til Tromsdalen, det er jo en ting, men Avaldsnes blir vel tak opp? Det blir tak opp, definitivt. Så vi vet hvordan at det blir en tøff kamp, og at Avaldsnes er bra. Det blir jo spennende mens vi snakker nå, og se hvordan det går mellom Lillestrøm og Avaldsnes, eller Avaldsnes Lillestrøm. Så ja, det er en ny utfordring som vi må prøve å løse.
Men det stor forskjell på hjemme borte ettersom det tilfellet at ørnen ikke har vunnet borte her? Ja, det selvfølgelig, vi er jo ikke dårligere hjemme, selvfølgelig ikke, men kanskje litt tilfellig også. Men vi får se om vi får gjort noe med det til uka. Da ønsker jeg bare lykke til, både mot Tromsø og mot Avaldsnes. Takk for det.